Ha det godt, gubber! Ha det godt, ha det godt! Det fönster står jeg på om du vet. Ja, det er gjort. Kommer det ut? Nej, Tommy var en motor. Jo, det er en god hæfter. Alexander Safir. Og den som du slog. Det var du som skulle køre den.